Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
Dank vor einem offenen Kampf dafür sind. Sich lieber nicht verstecken soll. Jagt sie wie Ungeziefer!
ist deine Mutter! Nehmt jeden Stein um! In dem Turm da!
Lass sie nicht hinsammeln!
mich da drüben nach! Wir kriegen sie, keine Sorge! Thank you.
der Beweis. Nicht jetzt. Sei still, bis die Eindringlinge gefunden sind. Thank you.
Direkt hier! Verdammt! Weg! Weg! Da! Eine Granate!
Thank you.
Tat ihr schmutziger. Ich weiß nicht, wovon du sprichst, Kamerad. Sprach sie an und sie sagten, ihr Dorf sei zerstört worden. Und sie könnten nirgends sein. Solveig? Mamma? Vad gör du här? Fullt efter dig. Prövar rädda livet ditt. Ja, det finns viktigare ting. Det syns inte jag. Bli med hem. Solveig! Kanske dra hem. Tyskarna bygger nog förfärligt, men vi får finna ut vad det är. Jag och du med nöt och stopparna. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Det burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Det klar. Skynd deg! Det kommer noen! Vent! Jeg leter fortsatt! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Har du funnet det? Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det godt, ikke? Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
zusammen und holen euch!
Lastebilen. Nå må vi sjansen. Bort! Før de kommer seg over bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Og kommandoen! Følg deg! Det er ikke kommando. Det er dotter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?